Vi er samlet her med ulike politiske preferanser fra venstre og til høyre. Men verdisaker og frihet, det er hevet over denne aksen. For frihet er det som samler oss. Jeg skal si litt om koronasertifikat. Gi meg bare et minutt til å fortelle litt om meg selv, slik at dere da forstår bakgrunnen for hvorfor jeg sier det jeg kommer med. Jeg heter Simon Friis Larsen, og jeg kommer fra Rælingen. Jeg er en kristen, jeg har en konservativ holdning, og jeg er politiker i den rekkefølgen. At jeg er kristen, det betyr at jeg følger Jesus i livet mitt, og har alltid det for øyne når jeg foretar meg noe. Tanker og gjerninger, og så at jeg har en konservativ holdning. Det er så enkelt som at jeg mener at lovverket ikke behøver å forandres etter enhver tids rådende tidsånd. Og så at jeg er politiker, det betyr at jeg er valgt av folket til å være en representant og en ombudsperson. Og det er derfor jeg er her. Fordi som politiker så skal jeg si meninger, stille spørsmål og fremme forslag. Hvis ikke jeg som politiker gjør det, hvem skal da gjøre det? Og som politiker så skal jeg ikke utelukkende lytte til administrasjon eller enkelte utvalgte eksperter, men lytte til hva folket mener, og så må jeg ta stilling til det. Hva er det ting folk vil ha, så er det frihet. Det er det jeg er her for å snakke om. Så jeg ber far i himmelen om hjelp til å løse dette følsomme temaet og avskaffe koronasertifikatet i Jesu navn. Så til koronasertifikat. For et år siden så hørte jeg første gang om vaksinepass. Og med en gang så sa jeg at det er et statusbevis. Fordi det er noe som du må vise. Om du er innenfor eller utenfor et statusbevis. Og jeg vil ikke ha et statussamfunn. Jeg vil ha et samfunn som er åpent for alle. Ikke bare er det et statusbevis, men det er også tidsbegrenset gyldighet på dette statusbeviset. Det må fornyes. Når jeg sa det for et år siden, så var det ingen som trodde på meg. Men vi ser jo det nå, at det er jo det som kreves. Man må fornye dette statusbeviset. Og det må kreves en aktiv handling for at statusbeviset skal holdes ved like. Jeg vil ikke ha et statussamfunn. Jeg tror at Norge kan være ikke bare fredsnasjonen, men også frihetsnasjonen. Når det gjelder vaksiner, så er det bare to ting jeg er imot om akkurat det. Det ene, det er at det ikke skal gis til barn generelt. Fordi barn har ikke et reelt behov for disse vaksinene. Da FHI anbefalte disse til barn, så var det for å lette på tiltaksbyrden, ikke på sykdomsbyrden. For hos barn så er sykdomsbyrden lav. Hvis vi skal slutte på tiltak, så må vi gjøre slutt på tiltak. Så enkelt er det. Det andre er imot når det gjelder vaksinene, det er koronasertifikatet. For de av oss som vil ta vaksinen, det er helt greit, men vi kan få vaksinen, det er ikke det det handler om. Men vaksinene må jo da ta som den beskyttelsen som den kan gi. Ikke for at det skal brukes til å så opprettholde en gyldighet på et koronasertifikat. Det blir feil hensikt og motiv. Og når det gjelder koronasertifikat, så er det ikke et smitteverntiltak, men det er kontrolltiltak og et bevegelsespass. Med en gang koronasertifikat innføres, så opphører frihet for absolutt alle. Koronasertifikat, det er selvbedrag. Man tror at man får friheten tilbake, bare man får dette beviset. Men i virkeligheten så er man bundet til passet, og frihet opphører. Politisk bestemte tiltak og restriksjoner
demokrati oppheves ikke av en ny restriksjon som griper inn i hver enkelt liv og fratar alle vår frihet og binder oss til et statusbevis og et bevegelsespass. Dette må vi alle, uavhengig av om vi har tatt vaksiner eller ikke, si nei til. Jeg tror at Norge er Europas kanskje siste håp. Hvis du går nedover kontinentet nå, så må du ha dette statusbeviset for å komme deg på restauranten, for å gå på kino, for å ta bussen, uansett hvor. Det er ikke frihet, dere. Da er man bundet. Det er bundethet til et bevegelsespass, og det skal vi ikke ha i Norge. Vi kan være både fredsnasjon, men også frihetsnasjonen, og være fyrtårnet for Europa og resten av verden. For vi skal ikke ha koronasertifikat i Norge. Praktiske løsninger. Vi forbedrer eller erstatter eksisterende løsninger. Har man for eksempel kort eller mobilbetaling, ja, så tar en sånn bort kontanten i praksis. Men ikke helt. Tar du for eksempel bilen, ja, den erstatter hesten. Veldig praktisk og greit forbedring. Men koronasertifikatet, det forbedrer eller erstatter ingenting. Det bare binder og tar motet fra mennesker. Det er frihet fra mennesker. Det er alt koronasertifikatet gjør. Og våre stortingspolitikere, de har et ansvar for å ikke skape polarisering og bitterhet. Og da må vi omfavne dem med kjærlighet. Stå opp for frihet! Vi er ikke her for opprør og splid. Vi er her for enhet, for glede og for frihet.